Når jeg kom til Stavanger for 10 år siden, så jeg at det mangler mye kart, for å si det sånn. Spesielt i bybildet og på turistkontor. Da var det en del reklamekart her i Stavanger. Men jeg så fra meg at vi kunne utvikle noe som var mye, mye bedre. Jeg vil at dere skal ha med hjem et kart. Og jeg regner med at dere forstår litt. I participated at the Nordic Cartography-kurs in Stavanger, Norway 2009. And all I got was this lousy map. I den verden som vi lever i i dag, så det er veldig mye teknisk. Men vi må også ta godt vare på de kreative kartutvikling. Så det er hensikten å inspirere og motivere. Og nå skal vi ha det litt gøy med den her. For nå skal jeg vise deg hvordan man bretter et kart. Så hvis alle finner den der, og så først så skal vi brette den i midten. Se alle sammen i perforerte linjer. Hvis du vipper de over, så får du en liten space shuttle. En liten space shuttle. Den første som klarer dette her i dag skal få en eske med godteri. Og det er til deg, vær så god. Du var utrolig flink. Er det noen som røyker sigaretter her? Nå skal vi ha litt entertainment for å avslutte, for jeg vil ikke at dere skal glemme meg. Så den mannen her skal tenne en røyk, så skal jeg vise deg hvordan du kan slutte å røyke. Sånn. Du tar sigaretten, og du putter deg i handen sånn. Så gjør du sånn. Thank you.